Nå skal vi over til Bjørn Eidsvåg. Og den har vi over til vår egen. Meldt sånn at vi er litt trøndersk. Og så har vi, ja, ordnet litt på den siden. Så jeg ser den, tida som vi vil gå med at man sitter og kanskje virker litt mye alene, mye i isolasjon, så synes jeg den sangen her også er veldig godt. Are you dead to live for that?